På Værnes sjekker KVT-elever fra franskgruppa ut til flyet som tar dem opp med retning Frankrike og Nice. Der lander de på den internasjonale flyplassen utenfor byen. Dansken Gert Fuglsberg har møtt opp for å fordele elevene på de utvalgte vertsfamiliene som de skal bo hos under oppholdet. Nice med sin store strandpromenade en perle av en by som ligger ved Middelhavskysten. Elevene snarere med å utforske byen. Et av stedene som blir besøkt gamlebyen, der gatene trange og husene står tett inntil hverandre. Kafélivet intenst og variert. På havna finner vi båter av alle størrelser og fasonger. Lærerne håndplukket for franskundervisninga som gis til elevene. En dag var satt av for tur til Monaco. Monaco har en usedvanlig havn med et utall av store luksusbåter. Bebyggelsen tett og full av høyblokker. Her stedet for å ta bilder som et minne fra turen. En annen dag var satt av til fjordtur, der elevene blant annet fikk se boligene til mange berømtheter når de besøkte byen. En dag var også satt av til en busstur i fjellheimen utenfor Nice. Et av stoppene var landsbyen Entrevaux. Denne byen, som så mange andre landsbyer i Frankrike, har et festningsverk folk kunne rømme til dersom fientlige hærer overfalt dem. På toppen av festningen måtte Britt ta et familiebilde av alle elevene. Terrenget som deretter fulgte var nervepirrende. I dagen som fulgte var det over 100 meter rett ned til elva. Bussen fortsatte videre, og snart skulle elevene få en annen underlig opplevelse. Hallo, altså! Tusenvis av sauer var på vei fra sommerbeite på fjellet. Jeg har aldri sett så mye sauer med et liv, altså! Hei, her 2000 dyr! Veiene i disse dalførene var ekstreme og ferdig si for en buss. Elevene var også innom Chagall-museet. Jeres skole er spesielt behagelig at arbejde med, fordi der har aldrig været nogen problemer. Etter en opphold dro elevene fra flyplassen og tok et siste øyeblikk over denne flotte franske Riviera-byen. På Værnes sjekker KVT-elever fra franskgruppa ut til flyet som tar dem opp med retning Frankrike og Nice. Qu'est-ce que c'est bien d'avoir 30 ans? On se moque de l'air du temps. On est encore dans la lumière. À cheval sur les souvenirs, on a le temps de voir venir. La vieille danse. On parle beaucoup des tourments, des problèmes avec les enfants, des querelles et des jours de peine. Et quand parfois on est content, qu'est-ce que c'est bien d'avoir 30 ans? Quand on aime, on croit toujours que les tourments font cortège. Der lander de på den internasjonale flyplassen utenfor byen. Dansken Gert Fuglsberg har møtt opp for å fordele elevene på de utvalgte vertsfamiliene som de skal bo hos under oppholdet.
des années tendres, persillées de tristesse. J'aurais donné toute ma vie pour être plus vite de lui, pour échapper à mon silence. J'ai gravi les marches du temps, parce que c'est bien d'avoir 30 ans. Je pense. On croit toujours que tout s'éteint, que le temps défait le chemin. Konceptet det er, at jeg gerne vil have nogle gymnasiestuderende fra forskellige lande til at komme til Frankrig for at motivere dem til at lære fransk. Fordi man kan selvfølgelig lære fransk i undervisningen på de respektive gymnasier, men for rigtig at få lyst til at lære, det er godt at have været i landet og have prøvet at bruge sproget med rigtige franskmænd. Og konceptet er sådan, at eleverne bor i værtsfamilier, så de spiser aftensmad og morgenmad med værtsfamilien og har der lejlighed til at tale fransk. Og hver formiddag har de undervisning på fransk, hvor de er undervist af en fransk lærer. Så de er i den hele ugen og taler fransk hele ugen. Qu'est-ce que c'est bien d'avoir Der er ikke nogen sådan faste kriterier for udvalg af værtsfamilie, udover at de skal have plads til at have de unge mennesker, og især at de skal være interesserede i at modtage unge mennesker, fordi der er mange familier, der gerne vil modtage studerende, men som kun gør det for pengenes skyld, og jeg prøver at sortere i det og vælge dem ud, som interesserer sig for at snakke lidt med de unge også. Var det spesielt utdannet folk som var værtsfamilie? Hadde de noe spesielt bakgrunn for jobben? Hun som jeg bodde, hun drev bare med det og sluttet jobben sin, og hun drev kun med det da. Men mannen ikke hadde en jobb, men hun drev med det på full tid. Mannen i familien min tror jeg jobbet i den byggebransjen. Damer er jeg ikke helt sikker på. Men de skulle ta inn nye i kveld når vi feir, så de lever litt på at de tok inn studenter fra Skandinavia og Østerrike, Tyskland, andre europeiske land. Nei, det var veldig artig da. Først så var jeg selvfølgelig nervøs for at vi fikk bra familie og de var snille og sånn her. Men så kom vi til en veldig koselig dame og datteren hennes. Så hun var veldig snill og tok seg tida til å prate med oss. Forklart hvis det var noe jeg ikke fikk skjønt da. Det var jo egentlig ganske mye, men vi skjønte jo etter hvert da. Så hun var veldig grei. Så det har vært supert. Fikk du inntrykk av at familien var spesielt utflukket på forhånd, eller? Ja, det virket som oss, for hun sa at hun hadde veldig mye kontakt med en Gert der da. Som var at hun hadde fått beskjed om å ikke snakke engelsk og sånn, men hun gjorde det eller annet. Hun snakket bare engelsk. Ja, de var flinke, familien min også. Jeg tror ikke vi var den første som hadde vært der, så de... De var ganske erfarne og flinke med oss, det lever man. De visste liksom hva de skulle lide til mat og for at vi skulle like det og sånn der. Ja. Ja, kanskje. Jeg vet ikke. Hun var jo veldig koselig, hun damme, og laget veldig god mat. Så...
fikk vi liksom franske spesialiteter og sånn altså, ja, bra. Ja, kan du nevne noe av de spesialitetene, hva det var for noe? Ann fikk vi noe, for eksempel, og sånn, jeg husker ikke hva det heter, men noe annet, sånn, med sånn squash og egg og litt der. Det var ganske godt, det var til forrett da. Og så, ja, noe kylling med noe sånn der, et eller annet nøtter sin da. Så det var noe sånn spesielle franske retter altså? Ja, det var veldig godt. J'ai le cœur en bois tendre. Franskundervisninga foregår på La Maison du Seminaire. Elevene går på kurs 5 dager, fra klokka 9 til 12:30. Hensikten at de skal lære å forstå fransk tale og få øve seg på å snakke fransk. Lærerne stort sett alle sammen franskmenn som har taget en uddannelse i fransk som fremmedspråk, fordi det så heldig at på universitetet her i Nice, der der en speciel uddannelse, som forbereder undervisere til at undervise i fransk for udlændinge. Okay. Qu'est-ce que tu as acheté? Et tout ça, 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 les colliers, ça s'appelle les bijoux, absolument. Ça, qu'est-ce que c'est? Un bracelet. Un bracelet, d'accord. Ça. Det jo begrenset hva en rekk på 5 dager. Men lærerne flinke. De utdannet for å undervise i fransk som fremmedspråk. Og i tillegg får elevene språktrening i vertsfamiliene sine. Det var kjempeartig. Det var liksom, hun læreren var kjempegrei, og det var ikke noe sånn press på skolen. Det var bare, vi satt bare og snakket sånn, om det vi hadde gjort i går og skulle i dag og sånn her. Og så var det litt sånn grammatikk og litt sånn regler sånn innimellom. Og så var det leker og sånn, så det var mest artig egentlig. Jeg har meget god erfaring med spesielt norske elever, fordi tilsyneladende man i Norge stadigvæk interesseret i fransk modsat. Danmark for eksempel, hvor fransk næsten er fuldstændig fortrængt af spansk og italiensk. Og det er mit indtryk, at der er mange, der stadigvæk lærer fransk i Norge, og at man er meget interesseret i det. En må koncentrere sig godt for at forstå, hvad læreren siger. Men det er gøy, når en forstår, selv om læreren ikke snakker et ord norsk eller engelsk. Et dans quel quartier de Nice? Dans quel quartier? Ja, hun var kjempeflink. Hun var flink. Hun var veldig flink til å forklare, og vi snakket ikke noe engelsk da, så det var liksom hun nesten litt sånn skuespiller noen gang for å forklare ordene da. Non, Martine, à quelle heure ça c'est un verbe?
prendre le petit déjeuner, prendre le petit déjeuner. Les gars, à quelle heure est-ce que vous... Alors, avant de te poser la question, det var tomt om hos oss på morgenen, men jeg synes det var ganske greit, for det var mye praktiske ting som gjorde sånn konkurranse, sånn at det gikk ganske fort. Veldig flinke lærere som prøvde å få oss til å forstå og snakke enkelt og greit og ganske sakte, for at vi skulle forstå mest mulig. Da. Snakket kun fransk, da, men ja. Vi forklarte det såpass bra med enkle franske ord, så vi skjønte det. Vi ville virkelig få oss til å forstå da. Jeg tror lærerne går frem på en annen måte når de har med franske elever å gjøre da. Så de la det opp veldig til at vi skulle lære mest mulig. Og gjøre det enkelt og greit for oss å forstå hva hun sa. Tror du at første gang var, hadde en klasse som ikke er fransk, når vi ser til? Nei. Ok. Vi må også ha en Føler jeg har lært veldig mye. Ganske mye. Ja. Det er i hvert fall bedre å forstå fransk, om ikke jeg snakker det, å forstå fransk i hvert fall. Eleverne kommer ikke fra hele Europa, men fra en del forskellige lande. Og jeg har reklameret på den måde, at jeg har sendt breve ud til gymnasier i en del lande, i Spanien, Italien, Holland og i de skandinaviske lande. Og følger jeg det derfra, og grupperne er kommet indtil videre. Ou dans une île qu'on a perdu. Il est dans le berceau des destins. À la croisée des chemins, sous les rameaux de jasmin, dans la chaleur de l'été, caché dans le creux des mains, tout près de la vérité. Hver gang vi slutter et ugekursus, så får dem til at udfylde et spørgeskema, hvor jeg får et indtryk både af deres vurdering af undervisningen, af værtsfamilien og af kurset som helhed. Det er min erfaring, at alle synes, de får meget sprogligt ud af det, på forskellige niveauer selvfølgelig, fordi hvis man har et meget lavt niveau, så kan man ikke nå så meget på en uge. Men det, man generelt kan sige dem alle, om dem alle sammen, det er, at de har fået lyst til at lære fransk efter en uge på sprogkursus. Il est la peur du berger qui garde la vérité. L'amour, le grand amour que j'attendais. Est-il fort comme le vent, long comme le temps perdu? Il est. Jeres skole er specielt behagelig at arbejde med, fordi der har aldrig været nogen problemer. Der kan jo godt opstå nogle problemer, fordi der kan være alkoholproblemer, der kan være problemer med folk, som ikke er vant til at bo i en fremmed familie. Men de problemer har aldrig eksisteret med jeres elever. Oui, c'est toi l'amour, le grand amour que j'attendais. Tu es l'ange le fou, l'oiseau. Jamais I dag er det tid for tur til Monaco. Her er vi på vei inn i bussen som går fra Gare Routière i Nice.
Det ikke så enkelt for sjåføren når vi kommer 20 stykker og skal ha billett. Men han kjører ut alle 20 billetterne, og så får vi ordne opp selv med å dele ut billetterne. Det er greit at vi får kjøpt tur-retur-billett. På den måten kan hver enkelt ta bussen hjem til Nis når de har lyst. Monaco er et lite fyrstedømme med ca. 32 000 innbyggere. På fransk kaller vi de som bor her for Le Monégasque. Men det er bare ca. 16% av de som er ekte innfødt monégasque. Monaco dekker et lite område på under 2 kvadratkilometer. Vi går av bussen på Place d'Armes. Og så må vi gå opp alle trappene til Monaco Vill, der fyrstepalasset ligger. I Monaco Ville, som er gamlebyen, er gatene smale. Ikke mye plass til biler her, men derimot har de et rikelig utvalg av souvenirbutikker. Fra kanonene på Place du Palais ser vi nedover mot Port de Fontvieille, som er nyhavna. Her ligger Fontvieille, som er industriparken i Monaco. Og like bak så er det et stort fotballstadion. Hva skal dere rette på nå, da? Skal vi se kirke? Nå skal vi se fisker. Se fisker? I et akvarium. Er du glad i fisker, Lise? Jeg elsker fisker. Det er så herlige skapninger. Vi får med oss et lite vaktskifte. Hovedvaktskiftet for garden er midt på dagen, og da er det mange turister som ser på. Hei, Marte! Hei, den! Ta bilde av meg fint! Jeg har en del kapser nå. Den her kjøpte i Monaco, den forrige var kjøpt i Calgary. Før der var den kjøpt i Vancouver. Og før der var den solgt i St. Petersburg. Kaps fra St. Petersburg. Men det var sånn offisiell lue da. Sånn røde her. Og det var sånn stor sånn hatt der, med sånn stor sånn skjerm. Fra St. Petersburg. Michelle poserer framfor en lekker bil utenfor palasset. Det hadde vært kjekt å ta denne lekkerbisken med hjem til Trondheim. Da vet vi hva naturfaglæreren samler på. Ja, caps. Yes. Line ligger trøtt og utmattet på trappa framfor domkirka. Det er lange dager og mange inntrykk, og varmt er det også.
Domkyrkja en relativt ny kyrkja fra 1884, bygd på ruinene av en middelalderkyrkja. En av de største attraksjonene i Monaco Musée Océanographique. Det var prins Albert den første som fikk bygd dette museet. I dag finnes det ca. 90 akvarier her med 4-5 000 fisker fra alle verdens hav. Det er enormt mange flotte fisker, sjødyr og sjøplanter i alle regnbuens farger i akvariet. Det er god utsikt fra plassen utenfor Fyrstepalasset. En ser ned på havna Le Port de Monaco, og her er det mange kjendiser som har hatt lystbåtene sine. Hva synes du om Monte Carlo? Hva synes du om Monaco? Monaco. Jo, jeg synes det er veldig vakkert her. Jeg synes de har så flotte hager, botanisk hage spesielt. Hvis du har flyttet hit? Nei, jeg synes det er for mye by og for mye blokker. Jeg ville heller bytte i en villa da. Men hvis jeg fikk en sånn villa her nede på andre siden med båtterrasse og hage på taket. Og båthavn? Ja, båt, ja. Så kanskje, og hvis du vil bli med. Ja. Så kanskje jeg skulle vurdere da. Det er vakkert her, og deilig klima. Når vi ser ute ved byen, ser vi stort sett høghus og skyskrapere. Monaco har fått navnet Middelhavets Manhattan. Det er svært dyre leiligheter her, så det ligger prestisje i å eie en leilighet i Monaco. Ok, ja, jeg skal kommentere hva jeg ser i kunsten her. Det da lagt på bøtt av Marc Chagall. Jeg ser liksom veldig tydelig det vektløse, litt sånn, skal du si, abstrakte bak bildet her. Kanskje med en akrobat som en utøver. Jeg mener, går på line, lever litt på kanten. Ja, så jeg vil si, og så snakker med englene. Blir på en måte på et høyere sted, nærmere himmelen. Når du går på line som en akrobat gjør. Ja, det var egentlig det jeg mener med bildet her, tror jeg. Når KVT-elever i Nice er besøk på Chagall-museet obligatoire. Le Musée National Message Biblique Marc Chagall, et vakkert museum. Det var Chagall selv som ønskte seg en stad der han kunne stille ut de viktigste kunstverkene sine med motiv fra Bibelen. Han fikk støtte av André Malraux, som var kulturminister i 1966, da de startet byggingen av museet. I juli 1966 donerte Marc og Valentina Chagall samlinger av de 17 kunstverkene som var via Første Mosebok, Andre Mosebok og Salomos høysang til den franske staten. Dette var starten på kunstmuseet Le Message Biblique. Senere har det kommet flere donasjoner med kunst av Chagall, blant annet den store mosaikken som er ute og som viser profeten Elias på vogna si, og så stjernebilder som omkrinser hovedtemaet.
En ser ofte skoleklasser på besøk i Chagall-museet. Og her en gruppe med små barn som får sikkert ha tegnet i museet. Kanskje det en liten kunstnerspire blant dem? On va danser le long du golfe clair à des reflets d'argent la mer des reflets changeants sous la pluie la mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les anges si purs la mer bergère d'azur infinie voyez près des étangs ces grands roseaux mouillés ja, nu vi altså i Nice. Han skulle meg i Nice sammen med franske elever. Og vi går nå på La Promenade des Anglais, som den store strandpromenaden i Nice. Byen her ble i grunn grunnlagt på slutten av 1800-tallet. Da begynte rike engelskmenn å reise hit. De reiste først til Italia egentlig. Og da reiste de fordi de var interessert i kunst. Og så etter hvert så fant de ut at det var veldig bra klima her i Nis. For de som var syke, for eksempel var det mange som hadde tuberkulose. Og de reiste da på opphold her i Nis. Og etter hvert så har byen utviklet seg mer og mer til å bli en av de største turistbyene i Frankrike. Og som vi ser her så er det enormt mye trafikk langs promenaden. Før så var fartsgrensa 80, men nå er den gått ned til 50. Sånn at det ikke fullt så farlig å krysse gata som det kunne være tidligere. Vi ser langs gata her så er det veldig mange hotell. Fordi som sagt så er det veldig mange turister som er her i Nis. Men det er også leilighetsblokket. Det er rimelig dyrt å kjøpe seg leilighet i Nis. Prisene de har gått veldig opp. Ikke minst etter at en del sånne nyrike russere har kjøpt opp en del blokker. Og da har det presset priserne opp ganske betraktelig i byen. Men altså er det jo veldig populært, og til og med nå som vi i slutten av september er det masse turister her. Og folk bader og koser seg fremdeles. Elevene våre, de går på kurs på noe som heter La Maison du Seminaire. Og da ser vi på andre siden langt, langt borte. Andre siden. Vi må da krysse Le Vieux-Port, og så kan vi gå. Det tar cirka en times tid å gå herifra. C'est une chanson qui nous ressemble. Og til Cannes har jeg valgt Nice, fordi der er flere ting å se i Nice. I Cannes er der La Croisette. Men ikke så meget andet at se, hvorimod i Nice er der mange museer. Det er en større by, og der er en strand her, ligesom i Cannes. Men der er flere aktiviteter, der er flere ting, man kan foretage sig om eftermiddagen, når man har været i skole om formiddagen. Og hvis man gerne vil til Cannes, Antibes og andre steder, så er der kun en halv time med toget. Men det er altså fordi, der er flere muligheder her, end der er i Cannes for eksempel. De bruit et la mer efface sur le sable les pas des amants désunis. Sépare ceux qui s'aiment tout doucement
sans faire de bruit, et la mer efface sur le sable les pas des amants, des déjà, oublier le temps des malentendus et le temps perdu, à savoir comment oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi le cœur du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi. Je serai reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Oh, j'attends mon mari qui filme. Sérieux, très fatigant. Vous voulez un skibot, non? Très bien, bon, non?
det den der seilbåten. Hvor den? Den vil du ha? Den vil jeg ha. Skal vi gå og så kjøpe den? Ja. Ok. Leur cœur s'embraser, je te raconterai l'histoire de ce roi mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. On a vu souvent rejaillir le feu d'un ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il est, paraît-il, des terres brûlées donnant plus de blé qu'un meilleur avril. Et quand vient le soir pour qu'un ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'épousent-ils pas? Me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je ne vais plus pleurer. Je ne vais plus parler, je me cacherai là à te regarder danser et sourire et à t'écouter chanter et puis rire. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Her fra jernbanestasjonen i Nis står bussen klar til å bringe KVT-elever opp i fjellheimen. Det er bare å komme seg ombord, for nå skal bussen gå. Hallo! God morgen! Er dere våken? Det virker ikke helt som at humøret er kommet nå. Det er nok for tidlig. Hva har skjedd nå, Marie? Nå har Christian, Michelle, Trine, Therese og Hanna fått til Monaco i stedet Monaco? For, i stedet for denne stasjonen. De tok toget, så nå de i Monte Carlo. Der kommer de. Men Britt har fått kontakt med dem over mobiltelefon, og omsider finner også dem veien tilbake til jernbanestasjonen etter at de har hoppet av toget til Monaco. Bonjour! Jeg skal se. Alle her nå da? Mangler vi noen? Så nå kan turen starte. Endelig så er vi her alle sammen da. Aha. Så jeg tror kanskje at vi har lært nå hvordan man skal ta toget, noen av dere da. Sjekke retning og sånt. Nei, skulle bare filtre, men så kom jeg jo litt sent av gårde, siden det var noen som fort til Monaco i stedet for. Enkelte fort til Monaco i stedet for. Jeg har vært litt rot med togavganger og sånn der, så hele turen har vært litt forsinket. Men når vi først kom oss på tur, så var det en opplevelsesrik tur. Vi drar ut på hovedveien, Promenade des Anglais,
langs strandpromenaden ut av Nis. På 1800-tallet så var dette her, dette her til Italia. Grensen mellom Frankrike og Italia, den gikk med elva opp gjennom, som går opp gjennom dalen, som heter Le Var. I middelalderen ble landsbyene bygd på høydedrag, slik at det var lettere å forsvare dem mot fientlige hærtog som ofte passerte forbi. Herren levde av å plyndre byene de kom over, og det var derfor en ulykke for en landsby å bli utsatt for et slikt felttog. Midt i landsbyen ruvet ofte en landsbykirke. Alle er det jo en del folk som bor i landsbyene her. Dette her kalles den her regjerte i, altså... Opp gjennom dalen La Vallée du Var, var det mange høyteknologibedrifter. Her kjører vi gjennom en av landsbyene. Dalen blir nå trangere og trangere. Est-ce qu'il y a Valberg, il y a Isola 2000 Est-ce qu'il y a Non, elles sont bien entretenues. Pour monter à Valberg, ça arrive que... Il y a Oran, il y a Valberg, il y a Isola 2000. Est-ce que les routes sont glissantes en hiver? Non, non, elles sont bien entretenues. Pour monter à Valberg, ça arrive que... Le demi est trop fixe à la grette, hein Trafikken går da i to retninger. En vei for hver retning. Så kommer vi da inn mot Entrevaux, gamle landsbyen her. Så skal vi parkere, og så tar vi vel et par timer her, tenker jeg. Vi går litt rundt forbi landsbyen, og så skal vi prøve å komme oss opp og se på utsikten. Før vi går ned igjen og drar videre. I landsbyen Entrevaux gjorde vi en stopp og besøkte et forsvarsanlegg. Vi gikk bort til en fin landsby. Gikk høyt opp på en borg og vandret. Det første vi møter innenfor byporten etter å ha passert Vindelbroen er fangehullet. Gatene er trange og ikke laget for dagens biltrafikk. Er det noen som har en euro på seg? Ja, jeg har en euro. Og så måtte vi jo litt sånn presset oss inn i en sånn liten snurrert for å komme oss inn, for å gå opp til sånn her slott da, eller tårn, eller hva det er for noe. Før oppstigningen til festningen kunne skje, måtte vi passere et ugjennomtrengelig hinder. Det kostet en euro for å passere forbi bommetematen. Men hvordan skal det betjenes? Det er ikke noe grunn. Det er to euro. Det må jo grønt. Vi har ikke betalt. Her er en euro. Slapp opp for meg. Utsida? Utsida, hvor er den på utsida? Hei, ja. Euro, betalt. Skal du trykke på knappen? Du må ikke trykke på knappen. Kom ingen hjemme? Vi har bare blitt stengt inn her.
Få i fire. Vi har ikke puttet på penger. Har du puttet i fire? De er fanget inn i. Det står rødt lys der. Ja, nå skal vi... Trykk på knappen. Trykk på knappen. Ja. Trykk på knappen. 1, 2, 3. Du må skyve igjen. Skyve inn. Nei, men det er ingen låt. Det ligger noe igjen i luka på et maten. Hva er det for deg? Hva er det? Det er juks. Skal jo liksom... Er det fanget han her? Klausen begynner å komme. Ja, jeg kjenner han. Instruksjonene var umulig å forstå. Ok, ja. Fela pann. Må ha mer pann. Etter hvert oppdaget vi at automaten var en totrinnssak. Vi kjøpte først en jetong, som deretter ble dyttet i en annen automat. Å, du får en sånn en. Og den, det skal du ta litt putte her da. Du skal putte den der, vet du. Å, sånn er det greit. Ja, ja, akkurat. Så, vet du. Nå kan jeg ikke prøve det her, Nora. Å, det er sånn det fungerer. Hva er dette? Hva er dette? Når vi først forstod hvordan maskinen fungerte, var alt så mye enklere. Nå kom alle seg igjennom. Så var det å begynne klatringen oppover. Veien oppover var beskyttet av en mur på utsida. Bonjour. Kjempefolk her, vet du. Det var sikkert for å beskytte innbyggerne mot angrep fra inntrengerne når de flykta oppover fra landsbyen til festningen. Sliten nå? Ja, bedre. Ja, det føles kanskje tungt. Det er varmt, det er ikke så veldig tungt. Det er varmt, ja. Jeg tror jeg må ta på meg caps. Caps, ja. Skal låne min? Vær så god. Sånn, det var bedre, ja. Nå går Åsel sist, hvis vi gikk først i sted. Ja, det er feil, ja. Hei. Nå har jeg natt gått over en sånn vindelbro. På fransk heter det Ampont-Louis. Og da, når tjen kommer springende opp igjen her, så kunne de bare ta brua, og så får de rett ned i... Det første som møtte oss innenfor festningsverket var et fengsel og et lite kapell. Deretter fortsatte veien videre oppover inn i festningsverket. Det var satt i gang opppustningsarbeidet inne i rommene. Oppe på toppen var det en flott utsikt utover dalen. Kan du komme inn her? Du får ta et familiebilde. I rommene øverst i festningen måtte Britt ta et familiebilde. Rommene var medtatt, så det var tydeligvis et behov for opppussing. Også nedover dalen var utsikten storslått. Det franske flagget, tricoloren, vaja i vinden. Nå, hvordan er det å være på så høyt oppe på sånn festning da? Hvordan det er? Jeg føler det stort, eller? Det er veldig stort, ja. Det er jo bak deg, det er den høyeste punktet nå. Har du vært oppe der? Nei. Ja, du har ikke tatt bilde på den, vet du. Jeg har vært der i grotten og sånn. I grotten? Ja. Du har ikke vært på sånn sted før, har du? Nei. Veien ned var like lang som veien opp, men det var likevel litt lettere.
snurret meg lettere passere på tilbakebilen, for da trengte vi ikke betale noen ting. Landsbybeboerne bodde trangt inne i landsbyen. EU-flagget vaier også over landsbyen. Og nå var det å returnere det til bussen etter at landsbyen var inntatt. Det er motsatt. Ja, det er det. Følte at du passet inn. Kjellig. Her har vi et nytt eksempel på en landsby oppe på en høyde. Landsbykirken ruva over byen. Etter Entrevaux fortsetter ferden oppover dalføret. Til å begynne med virket dalføret uskyldig og flatt, men det skulle senere vise seg å endre seg. Dette området er kjent for sine rødfargede fjell. Etter den landsbyen så kjørte vi til en annen landsby, og da var det sånn at det gikk rett ned på ene siden av veien. Hvor dypt gikk det ned? Veldig dypt, jeg vet ikke. Det var kanskje noen kilometer. Jeg vet ikke. Noen 100 meter var det kanskje? Ja, kanskje. Det er ganske bratt ut for her. Ser det ansiktet her til venstre på en måte? Etter hvert viste det seg at veien ble ubehagelig smal, og dalbunnen var skremmende dyp. Over 100 meter rett ned. I Norge kan vestlandsveien virke skremmende, men dette er faktisk et takvær. Enkelte ble etter hvert nok så klamme i klærne. Var du redd? Nei, jeg har ikke høydeskrekk, så det gikk veldig bra. Jeg synes bare vært det. Ja, men hadde du vært på det, og den vet seg til hele etter kom sammen. Hvis du går andre veien, så er det 27 tunneller. Men her da, så slipper de å kjøre gjennom alle de 27 tunnellerne. Det er bare 8. Bare 8 her. Oh, hallo, altså. Og du store tid. Var det noen andre bussen hadde høydeskrekk? Det var kanskje noen som ble litt redd når alle sammen for over på en side mot stupet. Men det gikk bra. Se på i siden. Skal vi der? Fett skremt det. Det er ikke plass til bussen i denne. Tunnelene var heller ikke helt overbevisende. Franchement, det er ikke bus plus long, bus mètre long.